Så utrolig hyggelig at du valgte å delta på mitt minikurs, hvor jeg skal hjelpe deg å komme I gang som en blogger. Jeg lover deg at kurset kommer til å bli både gøy, du kommer til å lære masse, og det kommer ikke til å være mye tekniske ting som du kommer til å på en måte twitche av. Jeg skal love deg at vi kommer til å ta ting veldig stegvis, sånn at alle som deltar har muligheten til å følge med og få det til. Det første vi skal gjøre å gå og skaffe oss et domene, og installere bloggen på en WordPress-installasjon. Domene pleier jeg å kjøpe på domeneshop.no, rett og slett for det billig, det bra service, og det norsk service. Du kan ringe til noen hvis det et eller annet som går gærlig. Og domene ditt anbefaler jeg da at du har navnet ditt. Thomasmoen.com da min blogg og mitt domene. Og ditt navn kan være altså navnet ditt .no eller .com eller hva du ønsker, men du blir tatt mye mer seriøst med blogger hvis du har da ditt eget domenenavn I stedet for thomas.blog.no eller thomas.wordpress.com og så videre. Så det gjør vi med domeneshop, og WordPress laster vi ned fra wordpress.org. Du har kanskje vært inne og sett på noe som wordpress.com. Det et sted der man enkelt og helt gratis kan da opprette sin egen blogg, men utfordringen at man veldig låst til reglene til wordpress.com. På samme måte som hvis du på blogg.no som en blogger, så må du nødt til å forlette de sine regler om hvordan ting skal se ut, og hva man får lov til å installere av tilleggsprogrammer og så videre. På wordpress.org så vi helt frie til å gjøre hva vi vil. Og det gjør at vi kan ha en mye mer proff blogg enn man har kunnet hatt tidligere. Så det vi skal gjøre vi skal gå inn på domeneshop.no, bestille domene vårt, kjøpe det som heter et webhotell der vi skal putte alle filene våre, og så skal vi gå inn på wordpress.org, laste ned en fil, og så skal vi installere da WordPress på domene vårt. Da begynner vi med å hoppe inn på domeneshop.no. Ok, da vi inne på domeneshop.no, hvor vi rett og slett begynner med å søke på hvilket domene vi kan tenke oss. Trykk og søk, og da får vi en oversikt over domener som ledige. Jeg anbefaler alltid å kjøpe både .no og .com-domene, sånn at du har sikret deg begge navnene. Deretter sjekker vi hvilken domene vi ønsker å kjøpe, vi klikker videre. Her kommer vi inn til noe som heter webhotell, og vi trenger et webhotell for å sette opp WordPress. Så vi velger alternativ nummer 3, og medium, for det vi skal med noe som heter MySQL og PHP. Ikke for panikk, du trenger ikke å vite egentlig helt hva det men det I hvert fall en måte der du kan sette opp en database som, og noen filer som kan snakke med den databasen. Det kan være lurt å merke seg at for det første så har jeg ganske mange domener, så jeg får en liten rabatt når jeg bestiller, så prisen kan være litt annerledes for deg. Og for det andre, nå bestiller vi til alle domenene vi har valgt. Alternativt så kan du gå for alternativ nummer 1, DNS og www videre sending, og så kan du bestille webhotellet etterpå. Deretter går vi gjennom bekreftelsen på hvordan vi, hva vi har bestilt og hva det kommer til å koste. Vi bekrefter og eksekterer selvfølgelig vilkårene, og så velger vi fullfør bestilling. Deretter kommer det en rekke mail til e-posten vår, så vi går inn og sjekker mail. Der finner vi da en bekreftelse på bestillingene og noe som heter en egenerklæring. Og en egenerklæring rett og slett bare at du forteller at de som heter Norid de som passer på .no-domener I Norge, at det du som eieren av domenen og signerer en avtale med de. Etter du har signert egenerklæringen, så får du en bekreftelse. Du vil også få en bekreftelse på e-post, og deretter domenet ditt til odeleie. Da skal vi rett og slett gå til wordpress.org og laste ned WordPress for første gang. Da lastes ned en pakketfil, en zip-fil til maskinen din. Så går du til finderen eller hva enn du bruker for å håndtere filer og pakker ut de filene. Når disse filene har blitt pakket ut, da ser det sånn her ut, da vi klare til å laste den opp I webhotellet vårt. Så vi logger inn på domeneshop.no. Du velger via min domene, så velger du da domene du ønsker å leke med, det da blir en blogger.no I dette tilfellet, og deretter klikker vi på webhotell. Nå skal vi laste opp noe som heter FTP, så her klikker man på FTP,
så velger man å lime inn FTP-adressen, brukernavnet og passordet, og det laster man opp I noe som heter en FTP, et FTP-program. FileZilla det jeg anbefaler, som et gratis verktøy som fungerer like bra på Mac og på PC. Når vi har logget inn I webportellet vårt, så skal vi først inn I den filen som heter www. Så skal vi slette det som heter en indexfil, eller bare der det ligger sånn, her kommer domenet snart. Så skal vi finne filene som vi pakket ut fra WordPress, så skal vi laste de opp. Dette kan ta et par minutter, men du bare drar der, og så setter du den ned og tar en sipp av teen eller kaffen din, og så når den ferdig oppe, så har vi faktisk WordPress inne på bloggen vår. Det ser sånn her ut. Dette startguiden. Jeg pleier å velge norsk bokmål, men du kan velge hvilket språk du vil som man setter det opp med, og så trykker vi fortsett. Deretter skal vi koble til databasen vår, og I databasen det det alt av informasjon fra bloggen vår ligger. Alle tekster, bilder, brukere og så videre. Så vi går da tilbake til webhotell-fliken, og så klikker vi på det som heter MySQL. Der velger vi da opprette en ny database, og så tar det et par minutter, og så får du tilsendt en mail som rett og slett forteller deg alle de informasjonene du måtte trenge I forhold til din MySQL-database. Her har vi mailen vår, og her begynner vi bare å kopiere og lime inn de forskjellige informasjonen. Vi begynner med å kopiere inn databasenavn og brukernavnet. Så går vi og henter passordet som her. Og database tjener inn, altså adressen til databasen vår. Når vi har gjort dette, så trykker vi send. Og trykker da kjør installering. Rett og slett da setter vi opp bloggen vår. Da det gjort, så må vi bloggen vår en navn, og vi må ha et brukernavn, og vi må ha et passord. Og vi må også bekrefte bare e-postadressen vår, sånn at hvis det går noe feil med bloggen vår, så vet WordPress hvor de skal sende. Når vi da trykker installere WordPress, så har vi faktisk nå opprettet vår egen blogg. Da kan vi logge inn med brukernavn og passordet som vi valgte, og voilà! Vi har en WordPress-blogg ferdiginstallert på vårt eget domene, klar til bruk.